Vi skal bruke denne videoen her til å sette opp en bruksanvisning for hvordan vi kan regne ut pH i en svak syre. Før i klasserommet så har vi jo satt opp en trinnvis framgangsmåte, 6 eller 7 punkter som vi følger for å komme fram til pH. Og det vi skal gjøre nå er på en måte å fylle ut detaljene her og se hva det går ut på de forskjellige punktene. Nederst her i punkt 6 så har vi jo repetert at pH er definert som den negative logaritmen til konsentrasjonen av H3O pluss ioner. Sånn at alt det som går foran her er egentlig en oppskrift på hvordan vi regner ut den konsentrasjonen. For kommer vi først dit, så er jo det å taste inn logaritme og skifte fortegn veldig enkelt. Oppgaven vår er altså å finne pH i 0,1 molar metansyre i dette tilfellet. Da begynner vi alltid med å sette opp reaksjonsligningen, som viser oss hvordan likevekten ser ut. Vi skriver det ved hjelp av formelverktøyet, så blir det pent og ryddig. Formelen for metansyre er HCOOH. Det er den enkleste organiske syra. Den reagerer med vann, selvfølgelig. Sånn. Så skal vi ha inn en pil, og siden dette er en likevekt, så skal vi ha en toveispil. Om man ikke husker eller kan kommandoen for å skrive inn toveispil, så finnes det oppe i pilverk. Altså, en oversikt for alle pilene finnes i formelverktøyet, som dukker opp når vi skriver formler. Her har vi jo, jeg ser det står piler her, det finnes mange andre symbol. Lister her også. Hvis vi leter litt, så finner vi en fin sånn toveis likevektspil her. Vi kaller det harpun. Vi får i hvert fall den pilen vi er ute etter. Det som er igjen av metansyra når den har gitt fra seg det løse protonet sitt, er jo da HCOO minus. Sånn. Og vannet har da blitt til H3O pluss, altså oksoniumionet. Der ble det ikke helt riktig der. Sånn. Da er vi fornøyd med den. Da har vi fått opp en oversikt over hva som egentlig skjer. Altså, metansyra her gir fra seg det løse protonet sitt, det bakerste, til vann, og vi får metanat, som det negative ionet heter, og oksoniumionet. Så da er det neste punktet vårt, er jo da å sette opp uttrykket for syrekonstanten KA, som gir oss en matematisk sammenheng mellom konsentrasjonen av de forskjellige stoffene her, altså oksonium, metanat og metansyre, og syrekonstanten. Syrekonstanten er da KA, er lik, og så skal vi ha uttrykket. Vi skal ha over brøkstreken, skal vi da ha produktet av konsentrasjonene av det som står på høyre side av likevektspila. Så da har vi konsentrasjonen av HCOO minus metanatet, sånn. Så kan vi bruke kommandoen for gangeprikk, altså C-dot. Så skal vi ha konsentrasjonen av H3O pluss, sånn, kommer der. Parentes slutt, det er det som er over brøkstreken, så skriver vi skråstrek for brøkstrek. Og under her skal vi da ha konsentrasjonen av HCOOH, metansyra. Sånn, parentes slutt, enter. Så rydder den det for oss. Og sånn ser da uttrykket for likevektskonstanten ut, og det er det vi skal bruke til å regne etterpå. Så må vi ha en tallverdi på den syrekonstanten, og da går vi i kjemitabellene og finner ut at KA, tallverdien på den, er 1,8 ganger 10, opphøyd i minus 4 molar, altså mol per liter. Sånn. Vi skal jo bruke det uttrykket i punkt 2 til å regne ut konsentrasjonen av H3O pluss ioner. Det er det vi skal fram til.
Og da kan det lønne seg for oss å sette opp en tabell som står i punkt 4 med oversikt over hva vi vet og hva vi ikke vet og hva vi skal finne fram til i systemet her før og ved likevekt. Sette inn tabell, og da må vi ha den på 4 ganger 3 ruter. Bortover i kolonnene skal vi ha konsentrasjonen av de forskjellige molekyl- og jonerslagene våre her. Så da begynner vi med, vi kan gjøre den her litt større forresten, litt bedre plass. Noe sånt som dette. Konsentrasjonen av HCOOH først, så syre. Så skal vi ha konsentrasjonen av metanatjonet, konsentrasjonen av HCOO. Sånn. Og i den siste kolonnen så skal vi da ha konsentrasjonen av H3O plussjonene. Det viser der. Så i den første raden her skal vi ha dataen som vi kjenner før det har innstilt seg likevekt, altså det vi begynner på en måte å løse opp metansyra i vann. Og så skal vi ha i rad nummer 2 hva situasjonen er ved likevekt, altså når likevekten har innstilt seg. Før likevekt, det er jo da konsentrasjonen av metansyre, da er jo det som står i oppgaven, altså 0,1 molar. 0,1 molar mol per liter. Og da er jo også konsentrasjonen av både metanatjonet og oksoniumjonet lik 0. Det er jo før, vi tenker oss at det er situasjonen før det har begynt å protolysere. Ved likevekt, det vi vet da er utgangspunktet ikke så mye. Vi skal regne ut konsentrasjonen av H3O plussjoner. Det er jo den vi skal bruke for å taste inn og finne pH. Så den kan vi erstatte med X. Ut fra likevekten her oppe, reaksjonsligningen, så ser vi at vi har et 1-til-1 forhold hele veien her. Det vil si at hver gang vi får laget 1 oksonium, så får vi laget 1 metanat. Det vil si at konsentrasjonen av metanatjonet må være den samme som konsentrasjonen av H3O plussjonet. I den siste cellen der så skal vi ha inn hvor mye som er igjen av metansyra etter at likevekten har innstilt seg. Og igjen, ut fra likevekstreaksjonen her, så ser vi at forholdet er 1-til-1. Hver gang vi får laget 1 H3O pluss og 1 metanat, så har vi brukt opp 1 metansyre. Det vil også da si at når vi har laget X H3O+, altså X oksonium, og X metanat, så må vi ha brukt opp X metansyremolekyler. Sånn at det som er igjen her, er da 0,1 molar minus de som har blitt borte, som altså er X. Og da har vi en grei oversikt over situasjonen. For da kan vi ta det vi vet nå og sette det inn i uttrykket for KA. Alt sammen. Vi skriver formel. KA, størrelsen på den vet vi jo fra her oppe, den er da 1,8 ganger 10 opphøyd i minus 4. Er lik, og så skal vi ha uttrykket vårt, og da vet vi at vi kan bruke en parentes for å holde litt orden på tingene her. Da vet vi at konsentrasjonen av metanat, den er da lik X ganger med konsentrasjonen av oksonium, som også er lik X. Parentes slutt. Og så under brøkstreken skal vi da ha det som er igjen av metansyre, altså 0,1 minus X. Parentes slutt. Trykk enter, så rydder den opp for oss. Altså 1,8 ganger 10 minus 4 er lik X i annen, blir det her over, og overløkstreken, og 0,1 minus X. Det vil si at vi har fått en søt liten annengradsligning her.
Så det som gjenstår da for å finne X, altså konsentrasjonen av H3O+-ioner, er jo å løse den. Og det kan vi gjøre på mange måter. Vi kan bruke ABC-formelen som man lærer om i matematikkundervisningen. Man kan legge det inn i et digitalt verktøy, og så videre. Og finne X på den måten. Eventuelt så kan man her gjøre en forenkling for å gjøre ligningen litt lettere å løse, litt raskere. Siden syrekonstanten her er veldig liten, så betyr det at x-en, altså det som blir brukt opp, er veldig liten i forhold til det vi starter med. Så som vi har snakket om i timen iblant, så kan man her eventuelt stryke x, sånn at vi får en veldig pen ligning. Det jeg har tenkt å vise nå imidlertid er hvordan vi kan regne ut dette her direkte i OneNote. Det jeg har gjort på forhånd da er å installere et programtillegg. Mange kjenner jo Microsoft Mathematics som et frittstående program som man kan bruke til å løse sånt noe. Det går også an å legge inn det som et tilleggsverktøy i OneNote. Enkelt og greit og gratis, og da dukker det opp en ny fane her oppe for eksempel som heter matematikk. Nå står jeg markert, jeg har altså installert det tilleggsprogrammet, jeg står og har markert ligningen min. Jeg kan gå opp her på formel. Det kan jeg ikke, det var feil. Jeg kan, ja, vi ser ikke det. Sånn var det. For da får vi opp et nytt symbol. Trykk på matematikkfanen her, får opp den her som heter beregn. Trykk på pila ned, så ser jeg at da kan jeg be programmet om å løse ligningen med tanke på x. Det har den gjort der, da får jeg de to svarene på andreavsligningen. Dette ser litt kryptisk ut. Det den gjør er å regne ut dette her som et nøyaktig svar, og det er ikke vi så interessert i. Vi vil ha et sånn omtrentlig desimaltall, og da kan vi be systemet om å gjøre om det for oss. Så for det første, vi tar bort den negative løsningen, den har vi ikke noe bruk for, siden dette er et konkret resultat. Hvis jeg nå også da bare sletter det som står foran den nøyaktige løsningen, altså x-en, sånn, så kan jeg gå opp her igjen, trykk beregn, og beregn så regner den ut hva desimaltallet er sånn omtrent, altså 0,00415. Så da kan jeg på neste linje runde av dette her litt, så jeg får skrive på en litt annen måte, altså at konsentrasjonen av H3O+-ioner, er da lik, hvis vi ser på å telle litt desimaler og sånt her, så er det lik da 4,2 ganger 10 opphøyd i minus 3, og enheten er da molar. Det som gjenstår da er jo bare å regne ut pH ut fra det tallet vi har kommet frem til nå, altså den negative logaritmen til 4,2 ganger 10 minus 3. Da kan vi skrive inn det også, formel. Logaritmen til parentes 4,2 ganger 10 opphøyd i minus 3. Parentes slutt. Så jeg nå går opp hit på matematikkverktøyen og klikker beregn, eller jeg kan bare høyreklikke her og få beregn, beregn. Da begynner den å regne ut for oss. Først så gjør den om forenklet logguttrykket litt. Hvis jeg nå markerer den, høyreklikker og beregner en gang til, så regner den ut hva logaritmen er. Vi skal ha pH, er jo da den negative logaritmen, det vil si at pH i dette tilfellet er da ikke minus 2,37, men 2,37. Det kommer vi med fordel unna til 2,4. Og da har vi kommet frem til svaret vårt, og det blir en sånn standard prosedyre for å regne ut pH i en svak syre.